takk og lov. Si som alle de andre har sagt her, at det var underbart å komme på stevne og være her sammen med dere. Ja. Så satt jeg også i formiddag og søk inn i meg. En trøst som finnes i Bibelen. Når man har hatt styggen i helene gjennom et langt liv, og kanskje mest i den senere tid også, så er det dyrbart å kunne se fremover hjemme og se frem til den glede som venter. Amen. Pris være. Det er alltid noen som er etter oss. Noen sånne Finn. Nå ser du utgaver av Finn, men du har jo Finn.no, og du, de er alltid ute etter å finne noe i det. Så jeg har vært utenfor disse finnene. Men pris til Herren, det er hva Herren mener, det er hva Herren finner hos deg, det er det som teller til syvende og sist. Pris til Herren. Så takk skal du ha, Geir André. Så skal vi slå opp i profeten Amos. Jeg begynner jo etter hvert å bli en gammel mann, som jeg sa i sted, og som jeg kan se tilbake på mange år i tjeneste. Og deler av skriften har jeg vært inn på mange ganger. Jeg skal dele et ord med dere fra Amos, som vi finner der i det sjette kapitlet. Det er slik at jeg ble født den 18. juli i 1941. Da ble jeg født. Men min ånd ble ikke født. Min ånd har ikke samme fødselsdag som meg. Min ånd, den er evig. Den er evig fra Gud. Og den dagen som jeg legges i kista, så legges ikke min ånd, den er. Min ånd, den er evig. Den fortsetter. Jeg er bare kortutgaven av det, men dere vet at vi har del i et evig liv. Og det er det som er det dyrebare. Så kan det av og til være vanskelig, kanskje når man blir eldre også, å huske alle ting. Er ikke det rart med det at når du liksom når toppen av, du lærer gjennom hele livet og lærer å leve hver dag, så går du i en skole hvor du lærer ting. Sånn burde du i hvert fall være. Og når du da er nesten utlært, så kommer du til en alder at du glemmer det. Så det er ikke alltid så. Det er ikke alltid like behagelig det, men det er alltid noe som bor i ditt hjerte, et budskap, noe som ligger der nede i ditt hjerte, i din ånd. Som sagt, den ånden, den er evig. Så den har ingen begrensning. Men så er det et menneskeliv da, både hjernen som skal huske allting, og tunga og gamle struben som skal prøve å sette ord på det. Som gjør at, se den mann som heter Paulus, han måtte si til dem, de må be til Gud for meg. At jeg får de ordene som skal til for å kunne kle budskapet mitt med ord. Og sånn er det også her i kveld. Men jeg visste på at dere er omværende mennesker enda en gang. La oss lese dette verset her ifra det sjette kapittelet i Amos. Det er ikke akkurat sånn et Johannes 3,16 nå, men det står noe her i livet, gjør det ikke det? Og det er et av de ordene som er innblest av Gud, innblest, salva velsignet av Gud, og satt der i Bibelen. Og der står det i det 12. verset, springer vel hester opp etter fjellet, eller pløyes det der med okser, siden dere har forventet retten til gift og rettferdighetens frukt til marmurt. Dere som gleder dere over det som intet er, og som sier, er det ikke ved vår egen styrke vi har vunnet oss velde? Jeg bare skal lese de versene der. Versene er kanskje litt kryptiske og vanskelige. På en kort tid siden så talte jeg, og dere som følte meg på skrive og møter, jeg husker kanskje jeg talte fra 1. Korinterbrev til 3. kapittel 9. verset, om det som er Guds akerland. Paulus sier, vi er Guds medarbeidere. Dere, sier han, er Guds akerland, det er Guds bygning. Det er Guds bygning. Og jeg knytter da det til det som Jesus sier til Peter, det er Cesarea Filippi og til de andre. Men han stiller Peter spesielt fremfor seg, og så spør han, hvem sier folket, og hvem sier dere at jeg er? Så er det han sier, for jeg vil bygge min menighet.
Så sier Paulus at vi er Guds medarbeidere, dere er bygningen som vi da er med å bygge. Dere er Guds bygning. Det måtte være ganske revolusjonerende, ganske overraskende for en jødegutt som Peter, som sikkert hadde ikke noe, han hadde aldri satt i noen Gamaliels føtter, han hadde aldri lært noe vesentlig teologi antagelig, men når han hører at jeg vil bygge, sier Jesus, så må vi vilkårlig tanken å gå tilbake på de få bygningene her i verden som Gud har bygd. Og da tenker jeg i første rekke på tabernaklet, det var Gud alene som var konstruktøren og arkitekten bak det hele, og som ga visdom til å bygge tabernaklet, og siden på Salomo Davids tid og på Salomos tid bygde tempelet. Og så plutselig så står han for noen ganske uvitende menneskesette mennesker, som han sier, jeg vil bygge min menighet. Og den skal være så sterkt bygd og sammenføyet, at selv dødsrike sporter ikke skal få noen makt over den. Jeg vil bygge min menighet. Så er det slik at alt som Gud har bygd, er bygd på et fundament. Og Jesus sier da, at fordi at du ga til kjenne hvem jeg er, så er dette grunnlaget som menigheten skal bygges på. Og det er det spørsmålet som bør stilles til alle menigheter, alle predikanter, prester, predikanter, pastorer i dag. Det er hvem sier dere at Jesus er? Hvem sier dere at jeg er? Folket sier at noen sier du er Elias, du er Jeremias, du er døvende Johannes, du er en av de andre profetene. Men hvem sier dere? Har dere ikke noe mer åpenbaring om hvem jeg er enn de andre, så kommer jeg ikke til å satse på dere som bygningsmenn i det som jeg kaller min menighet. Men det er under forutsetning at dere vet om hvem jeg er. Ja, men alle vet jo hvem Jesus er. Nei, så alldeles ikke. Vi er en liten fåtall som vet noe om Jesus. Og når de da i alle kirker, om det er mormonene, Jehovas vitner, eller hvilken ister og pister det enn er, så vil alle sammen med Bibelen i ham si at, der hvor to og tre er samlet i mitt navn, det er jeg midt iblant dem. Fordi at de tror at det å være samlet i Jesu navn, det er å være samlet rundt om fem bokstaver i Jesus, og da er Jesus automatisk midt iblant dem. Men Jesus gikk automatisk midt iblant alle, fordi om de kan lese opp det skriftstedet i møtet sitt og si at Jesus er midt iblant oss. Det er der hvor den bibelske Jesus, med åpenbarelse i ordet, er. Det er der som han sier at jeg er midt iblant dem. Så er vi blant de aller siste, som er med og deltar i dette arbeidet, å bygge Guds bygning, som er menigheten, og som er med og arbeider i Guds åkerland. Vi er blant de siste som er plassert på muren, som Nehemias, Esras, de andre som var der i Jerusalem og skulle bygge opp igjen den neddrevne tempelet, den neddrevne Guds bygning som var på den tiden, som var tempelet. Og når de holder på og er nesten ferdig med det, så leser vi i Nehemias 6, over 3, vers 3, at noen som vil forstyrre dem med dette arbeidet, kommer inn, og det kommer til synelatende. Jeg har jo gått igjennom i mange, mange bibeltimer Nehemias bok, og der er jeg mer inne på disse tingene, men Tobias og Sambalat, de kommer, og så vil de altså til synelatende være med og spille en rolle i fullførelsen av restaureringen av Guds tempel, Guds bygning. Men da er det at Nehemias, han gjennomskuer humbuggen i dette, og skjønner at dette er ikke mennesker Gud har sendt til å være med og bygge sitt tempel. Dette er noen som djevler, som menneske fiender har sendt. Derfor står det at jeg sendte bud tilbake til dem, Nehemias 6:3. Jeg sendte bud tilbake til dem og svarte, jeg holder på med et stort arbeid, og kan ikke komme. Så fikk de det brevet, så sender de et nytt brev. Så fikk de samme svar tilbake og et nytt brev. Fire ganger, sier han, så sendte de samme bud til meg, og jeg ga dem det samme svar. Også vi må være konsentrert. For dette spørsmålet igjen og igjen og igjen kom til de forskjellige menighetene, inkludert pinsebevegelsen. Vi vil være sammen med dere i å bygge Guds menighet. Først så sa de bare at var klinkende klar på det, at allianselinjen, den fører ikke frem. Han var i bønn og fast opp i mestnerlinjen og kom tilbake med det klare budskapet at allianselinjen, de allierer seg på kryss og tvers av læresetning og menighetsbygning og organisasjoner, det fører ikke frem.
Men etter hvert når de kom igjen og igjen og igjen og igjen, så kom eftergivenheten. Og det er det jeg vil si som en gammel mann i dette arbeidet, så vil jeg si at disse tilbudene, de vil hele tiden komme. Noen som vil ha oss inn i samarbeid med dem, og da vil jeg bare si det som jeg sier her i kveld, for å at vi kan konsentrere oss og ikke kaste bort tiden vår, og det som Gud har kalt oss til ingen nytte. For det er gått 2000 år siden Jesus sa dette til Peter og de andre, og vi står ved avslutningen av vår menighetstid. Det gjør vi. Derfor må vi konsentrere oss, og så må vi holde på å bygge. For alltid så vil de som er Guds arbeidere på dette byggverket, de vil alltid møte motstand. De vil alltid møte en eller annen form for Tobias og Sambalat med prestekrav og prestekjole og teologisk utdannelse og pastortitler, organisasjonstitler, generalsekretærer, all mulig som har høye stillinger. Vi vil alltid møte, men de kan meget vel være av altså en fare for Guds menighet. Hindringer, forførelse, falske profeter og alle mulige andre falske medarbeidere som vil prøve å komme inn og bygge etter sitt eget hode. Og så er det at for å få mest mulig inn under det, altså i dag er jo antallet, størrelsen av menighet, kvantiteten teller jo langt mer enn kvaliteten. Og det er her som dette ordet kommer inn, som jeg leste her til innledning, at de pløyer på fjell. De pløyer på fjell. De skjønner ikke Guds utvelgelse, og så setter de plog og harv og heste og mulde, eller heste også, som det er. De setter alle sine arbeidsredskaper inn og prøver å legge noe til menigheten som Gud aldri kaller sitt åpne. Så sliter man ut alle mulige på oss å prøve, og så utvide grensene for Guds menighet. Og de skjønner ikke noen ting av dette med utvelgelse, men de har profetert nå siden begynnelsen av 1960-tallet, hvor jeg gikk rett imot det. Offentlig i avisene skrev jeg imot det, disse falske profesiene om den verdensomspennende vekkelsen som skulle komme. Den har til dags dato ikke kommet. Det som har kommet, det er det som jeg skrev om i samme artiklene, det er et verdensomspennende frafall innom det som kalles Guds menighet. Og det er det som er tilfellet. Det ble lansert her i Sarumsdal i 1969, denne veldige verdensomspennende vekkelsen, fordi at de kom med denne falske forklaringen på Joels profesi, at det skal si de siste dager at jeg vil utgyde min ånd over alt kjød. Og så er det dette at han skulle sende høstregnet og vårregnet i samme måned. Det skulle ikke komme med lang mellomrom, men i samme måned, han sa, de sa at dette vil resultere i en eksplosjonsartet vekkelse som kommer til å spre seg med en fart som vi aldri har sett. Det er 50 år siden at jeg ble profetert i de møtene der nede i dag. Det er jeg ikke sett. Det som har skjedd er altså det stikker hos deg. Så kan du ha hvilken tanke du vil om det, for du har for det. Det må du gjerne ha. Men de skjønner ikke at dette med verdensvekkelse, det er noe som Guds ord ikke tar om. Men tanken kom til meg i kveld for dette møtet, for at vi ikke må sløse bort vår tid, som ikke gir noe av seg, og som er ut forbi Guds plan for Guds menighet. At vi ikke satser hester og okser og ploger og harver på noe som aldri kan lykkes, men som er bortkastet tid og bortkastet arbeid, bortkastet komitéarbeider, bortkastet evangeliseringskurser, bortkastet teologiske studier i sjelevinning, bortkastet alt dette som de har med menighetsplanting og menighetsplanting, langt ut forbi grensene av det som Gud har fastsatt hans menighet skal være innom. De pløyer i fjell. Og det må vi være forsiktige, så ikke vi blir en del av. De pløyer i uomvendtes mennesker, de pløyer altså i mennesker som aldri har vært utvalgt til noe som helst. For en bonde som har noenlunde bondevettet, han vet det som Esaias, som Esaias åpenbarer, skal man lese det for deg, Esaias kapittel 28. Han sier, vend øret til, sier han. Herren sier det. Vend øret til og hør min røst. I vers 23, og hør min tale, så sier han, når plogmannen vil så, holder han da alltid på med å pløye, åpne og harve sin jord. Når han har jevnet sin aker,
Spreder han da ikke ut dill og karve, og sår i vet, så vet i rader, og bygd på avmerkede sted og stelt i kantene, så står det, min, hans Gud har vist ham den rette måte, det var han som lærte ham det. Det var han som lærte ham det. Så her sier han at Gud har lært sine bønder den måten som de skal drive jordbruket på. Og da gir han en liten beskrivelse av det. Så en bondemann, han, du vil aldri se en fornuftig bondemann her, her i Vestfold eller i Østland eller hvor vi kommer fra. Du vil aldri se en bondemann som, som kjører av sted opp gjennom fjellsidene, blanke fjellsidene i Setesdalens, hørte på å si langfjellene, med ploger og harvår. Da vil du tro det har jo fullstendig tørnet fram, men det er jo nettopp det man gjør da. Man prøver å så der hvor det ikke finnes sedium, man prøver å så der Gud aldri har bedt sin menighet gå, og Gud har noe som heter sin åkerjorde, pris ved Herren. Og det var det jeg talte om for en tid siden. Så vi må vite hvor Gud har sin åker. Og her på forrige torsdag så var jeg litt inne på det, hjemme i Grimstein i den forbindelse, vi hadde et vitnemøte der. Og jeg vitner så godt jeg kunne, ut fra det som Paulus sier i Romerbrevet 8, at de som han forutkjente, de har han forutbestemt. Og de som han forutbestemte, de har han kalt. Ikke forutkalt, men de har han kalt. De var ikke forutkalt, men de var forutsett. Forutkjent, forutbestemt. Og så kom tiden, kanskje, for dette med forutkjent, forutbestemt, forutvalgt, det er fra evighet. Du er forutbestemt til det du skal gjøre og det du gjør i dag. Jeg er forutbestemt for evighet til det jeg holder på med her i ettermiddag. Jeg er forutbestemt, men kallet kom ikke evig. Kallet kom når den dagen i mitt liv var der, at dette forutbestemte. Det er jo det vi leser om i Efeserbrevet, et andre kapittel, hvor han sier at han nådde den frelse tro, det er ikke det selv, det er Guds gave, ikke av gjerninger, for det er ikke noen mennesker rose, for vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus, til gode gjerninger som Gud forut har lagt ferdig at vi skal vandre dem. Vi er forutbestemt til det. Vi er forutlagt det. Og så kommer dagen, da kaller du oss at nå er tiden kommet til. Da du må gå inn, og så gå inn i de gjerningene som det er utvalgt til ifra evighet. Halleluja. Så kan du si denne setningen som jeg leser her, altså springer vel hester opp etter fjell og pløyeren dermed også. Det er jo klart, det er jo et av disse kryptiske ordtagene som sikkert er fra den tiden, som var mer vanlig tankegang i den tiden. Det vil være mer uvanlig for nordmenn å tenke i de retningene, for det er jo ikke med hester også, det er jo med traktor og det såmaskiner og såmaskiner. Men her er det at han tar frem dette litt sånn kryptiske ordtag. Et ordtag, det er visdom som er kryttet ned i ganske få ord. Og de visdomsordene som vi leser, som Salomo skrev 3000 av, de er ikke gitt i en håndvending å få den fulle betydningen. Det skal åndsorgen væres til det, og det skal en viss innsikt også til å skjønne hva er det den mannen til, hvilken setting er det, og så videre. Så dette er forskjellige tvegelsverde som kan passe i forskjellige dimensjoner i forskjellige sammenhenger, det skriftsordene som vi finner her. Det er sikkert ofte så er den ene hemmeligheten pakket inn i den andre og inn i den tredje. Jeg husker det mange år siden, jeg hadde vært i Russland, og der kom jeg hjem, der, den gang var det ikke vanlig, nå kan du jo kjøpe de hvilken som helst gatekioske, en sånn russiske dokker, hvor det var en stor dokke, og så kunne du ta toppen av den, og inn i den, og det er mindre dokke, kunne du ta den ut, kunne ta toppen av den, og inn i den, og det er mindre, og mindre, og mindre, så det er kun 5-6-7 dokker inne i hverandre, slik er det med Bibelen, at det er en hemmelighet skjult, i den hemmelighet som er skjult, i den hemmelighet som er skjult. Det er sånn som hvis du har, hvis du har en vanlig lås til dodøra hjemme, så trenger du bare en sånn som hjemme, nå har du kanskje mer moderne sager enn det vi har, men det er bare en liten nøgle med en liten pinne på. Stikker du den inn og setter den åpen. Men det holder ikke hvis du skal inn i virkelig viktige rom. Da må du ha en nøgle med en... Du ser på med forskjellige hakk på noen dyper, noen lange og noen korter, som det ene skal gripe inn i det andre, inn i låsen, for å få den opp. Og noen må du kanskje vri enda til rundt flere ganger, for at den skal komme inn i alle de fjærene og hakka som skal til for at låsen skal åpnes.
Sånn er det hvis du, og det er sikkert alle dere rike som sitter her, jeg ser spesielt noen foran her, som har sikkert sånn en safe der hjemme. Og kanskje har du en safe med sånne skive på, som du vrir så mange ganger til høyre. Og når du har vridt den 4 ganger til høyre på det tallet, så må du vri den 5 ganger tilbake til det tallet, og så må du ringe den 2 ganger tilbake til det tallet, og så tilbake til det tallet. Og når du har kommet og vri den frem og tilbake, og opp og ned noen ganger, så sier det klikk, og så kan du åpne skapet. Og sånn er det med mange av disse tingene. Du må begynne å klikke fra første Mosebok, og gjennom 66 bøker må du høre klikkene for at få det hele til å stemme, og plutselig så finner du at skrift forklarer skrift. Det ene ordet, det forklarer det andre, og sånn er det, vi finner det veldig ofte i Bibelen, pris det her. Så her er det at tekstens betydning, jeg skal ikke engang prøve å komme inn på hvilke alternativer som det kunne være, men han taler jo om her om at det kan, dere har forventet retten til gift og rettferdighetsfrukt til malert. Altså at retten, å få rett i en rettssal, det kunne altså kjøpe det til. Så han sier, de må ikke begynne på den leksa der, for de gir ikke noe varig frukt. Han taler om disse tingene her. Han sier at du må ikke søke guddommelige løsninger i det korrupte systemet. Du finner ikke Gud hjelper deg til din rette ved å gå inn i korrupte ting og løgner og ting som har med korrupt rettssystem å gjøre. Så han sier her at du må søke altså retten der hvor den er å finne, og ikke få hester til å løpe opp gjennom blanke fjellet. Sånn er det hvis du skal finne en blomst, for eksempel, så må du søke der på blomstene. Du kan ikke, hvis du skal plukke en bukett blomster hjem til kjæringen, så kan du ikke gå inn i en mørke grotte i fjellet og tro du skal finne noen blomster der. Du må søke blomster der hvor lyset er. Og sånn er det, han sier her, at du må søke det du søker etter, det må du søke der hvor det er å finne, og ikke pløye opp gjennom blanke heier, for å søke etter det. Så å søke Gud utenom hans ord, det er fornyttes. Jeg søker Gud, men det vil ikke ha noe med Bibelen å gjøre. Glem det, du pløyer i blanke fjellet. Du kan ikke søke Gud i filosofien, du kan ikke søke Gud ved å lese vitenskapens dokumenter. Det er Bibelen som er summen av Guds visdom. Og sånn er det at du må søke Gud hvor det er. Gud satt i menigheten. Du må søke i de menigheter hvor Gud har satt sine tjener. Du må søke i det som Bibelen kaller Guds menighet. Pris Herren. Jeg er glad for at vi så langt som det er mulig, så langt som hvertfall jeg og vi alle ser det, så har vi en apostolisk menighetsorden. Det er det som vi var inne på, det skal vi ha, det vi søker, og det vi ber Gud om, å få lov til å ha en apostolisk menighetsorden. Så vil du si, er dere den eneste apostoliske menighet i Norge, så vidt jeg vet. Det er andre som kaller seg apostoliske, men hvem er deres apostel? Det er en organisasjon i Amerika, som består av kommittéer som er valgt inn gjennom demokratiske valg og andre valgordninger som er valgt inn. Det er ikke apostoliske. Det er en menneskelig ordning fra den ene enden til den andre. Så hvor mye vi igjen prøver å slite oss ut, så må vi i hvert fall ikke slite oss ut på å pløye på fjell og harve og prøve å få velsignelse på et annet sted enn det som Gud har satt den. Ja, men vi pløyer inn i mitt, jeg er et godt menneske, så vi pløyer litt i de gode sider med mitt liv. Jeg har arvet veldig mange gode ting fra far og mor og bestfar og hele slekta, så vi pløyer der og får frem resultater. Du får ingen guddommelige resultater i et uomvendt liv, i et ugjenfødt liv. Du kan pløye så mye du vil, jeg har en høy intelligens, du kan pløye gjennom alle IQ-cellene du har, du finner ingen varige åndelige resultater i IQ. Du må pløye ikke i fjell, men det som Gud har satt velsignelse. Selv om Gud ikke alltid heller, for vi også av og til møter fjell under forkynnelsen. Og har du forkynt i noen 60 år som jeg har gjort, så har du virkelig mange ganger sett at pløyen din, den kommer ikke ned. Du prøver, det ene skriftstedet i halen på det andre, og du ber til Gud, og du faser og du roper til Gud, men du kommer ikke gjennom. Det er blanke heier. Og så ser du at dette er forgjeves, og at jeg kan ikke fortsette sånn. Altså, Gud sier at han kan gjøre steinhjerte om til et kjølhjerte, men det betyr ikke at et eneste steinhjerte i verden skal bli til et kjølhjerte.
De stevhjertene som skal bli til kjødverkhjerter, det er de som Gud har utvalgt. Men når jeg legger mer og mer, ser mer og mer av betydningen i, og legger mer og mer vekt på det i min forkynnelse, det som har med den evige utvelgelse å gjøre. Jeg siterte fra skriftstedet her på en lapp. Her står det, en gang taler Herren til mennesket. Ja, to. Man kan ikke ta tre og fire og ti og tyve og hundre og etter å si. Kanskje en gang taler Gud til mennesket. Ja, to. Er ikke det han sier i Jobbs bok? Han sier, Gud, Herren, han tretter med mennesket fra det født til det dør. Men Bibelen sier, Gud, Herren tretter ikke med menneskevinner. Han gir opp. Så sier han bare opp. Ikke kaste bort tida på det. Han sier, min ånd skal ikke alltid gå i rette med menneskenes barn. Ja, men skal vi det da? Skal vi oppta diskusjoner og bruke all vår tid? Vet du, vi lever like før Jesus kom. Og det er ikke på grunn av Putin som blir noe valg, men hele profetordet taler om at vi lever i absolutte enden av endens tid. Så så vi lever i endens tid. Og hvis jeg visste, nå spurte du jo salig Luther, hva vil du gjøre hvis du visste at Jesus kom i morgen? Da skal han liksom nok ha sagt, da vil jeg plante et epletre. Og i det ligger det jo selvsagt noe artig og noe sant, at da vil jeg leve på en vanlig måte. Jeg vil ikke bli hysterisk og få panikk, men da vil jeg plante et epletre. Men det kan jeg si, hvis jeg visste at Jesus kom i morgen, så vil jeg ikke plante et epletre. Men jeg vil konsentrere dette døgnet jeg hadde gjennom å leve, om det vi anså som det mest viktige. Og når vi tenker på Guds menighet som har en kort tid gjennom virke, vi er de siste vittnene til den siste tid, så må vi ikke kaste bort tid på ting som Gud ikke vil kaste bort tid på. Han sier der, fordi de ikke tok, det gjelder vår tid, fordi de ikke tok imot kjærlighet til sannheten, så sender Gud dem en kraftig vilfarelse, så de tror løgnen. Gud ga dem opp. Han sender dem en kraftig vilfarelse. Nå skal jeg si en liten ting her som det går med på hjertet sier, fordi at jeg preker om det på en predikantkonferanse blant pinsevennene på Sørlandskonferansen, som var Haustøgler og Vestøgler og Televakt. Og det var mange mennesker på de konferansene. Og da hadde de spurt om jeg kunne holde en bibeltime, og da sier jeg ja, det kan jeg jo gjøre. Og jeg bar til Gud, og da talte jeg over et emne. Det var et emne som ble trykt opp på program, som heter Misjon og isolasjon. For Guds menighet har to oppgaver. Det ene er å misjonere, og det andre er å isolere. Den første delen har de fleste fått med seg av de som kalles kirker, men ikke den andre delen. Derfor har jeg lyst til å sitere noen vers i den forbindelse. For vi har hørt om misjon, indre og ytre, og det å vinne mennesker og få dem inn på plass i menighetslegeme. For Jesus sier det jo, vi er jo klare om misjon, for han går ut i all verden med i dag makt i himmelen og jord. Himmelen og jord. På jord, bare i Israel, det var i Norge, det var i kristne land, i himmelen og hele jord. Har all makt. Går derfor ut og gjør alle typer mennesker, alle folkeslag, alle etniske grupper, til mine disipler. I det, der jeg døper dem i navn, Faderen, Sønnen og Helligånds navn, som hele Bibelen lærer oss at det er Jesu, det er Kristi navn. Så står der, dere skal være mine vittner. Jesus underviste dem like før han går til himmelen. Så i Apostlenes gjerninger 1, så står han underviste dem og sa at dere skal være mine vittner i Judea, Jerusalem, Judea, Samaria, og like til Jerusalem. Og Bibelen sier at dere lydde dem, og de gikk ut alle steds og forkynte evangeliet, og Herren virket med og startet sitt ordet med de tjenester og følger. Ja. Så må altså vi drive akkurat med det samme. Ja, visst. Men vi må ta med oss det som Bibelen sier. At av og til så måtte menigheten isolere seg ifra visse mennesker og visse grupper. Ja. Som ellers vil ødelegge dem. Og av og til så i all sin bestrebelse på å gå ut i all verden, ja, så hører de en røst i ånden, du får ikke lov til å dra til det stedet. Du skal ikke dra dit, du skal ikke forkynne det. Og jeg kommer bare så vidt inn på det. Men det ser ut til å være glemt i dag. Derfor så er menighetene full av rått og råttent.
Fordi man har ikke tatt imot at noen ting i menigheten skal du støte ut, noen ting skal du ikke ha noe mer med å gjøre, noen ting skal du isolere og holde det borte fra. Det liksom at man skal strekke menighetens som et strikt i alle retninger, og man skal prøve å nå alle, koste hva det vil, og hva enn det måtte gå ut over av sannhet, menighetsfukt, menighetsliv, så skal vi allikevel strekke oss til alle mennesker. Bibelen er ikke så klar over det, eller så klar på det området som det synes at det mange tror. Da Jesus sendte dem ut i Matteus 10, vers 12, så sier han, når dere kommer inn i et hus, så skal dere hilse dem. Sikkert så hilser de sånn som navnet i den tiden, shalom, fred være med. Men de møtte ikke et gjensvar av shalom. I hvert fall så står det, og om noen ikke tar imot dere, og ikke hører på deres ord, da gå ut av det huset eller den byen, og ryst støv av deres ord. Det er hvem som sier dette. Det er ikke en annen sånn en ultraradikal hissepropp i menigheten, men det er han som er selve fredsfyrsten som sier det. Amen. Gå ut av huset! Ikke kast bort noe mer tid på det! Det er det hva han sier. Og ryst støv av deres føtter. Noen sier i Bibelen at du skal ikke engang ete sammen med dem. Det er jo et emne for seg selv, men det kan du lese selv. I 2. Tessalonikerbrev 3:6 så sier Paulus, men vi byder dere, brødre, i vår Herre Jesu Kristi navn, at dere skal dra dere tilbake fra enhver bror som vandrer utilbørlig. Grunntekstord som sier, som ikke vandrer etter en orden som dere har fått av den lærdom som dere fikk i fors. Men dersom noen ikke lyder vårt ord her i brevet, det har gått brevet ut hos oss. Dersom noen ikke lyder vårt ord her i brevet, da merker dere han, har ingen omgang med han, for at han må gå i seg selv. Står ikke det i din bibel også? Der står en av oss, vet dere ikke at en liten surdeig syrer hele deigen? Jesus sier, rens derfor ut den gamle surdeig. Støt da det onde ut ifra dere. I Romer 16, vers 17, men jeg formaner dere, brødre, til å holde øye med dem som volder tredrakten, skisma, som det står, splittelse. Jeg holder øye med dem og anstøtene imot den lære som dere har lært, og gå av veien for dem. Jeg tar nå litt her i ettermiddag om de to sidene, misjonære og isolerte. Og på grunn av at menigheten og kirkene bare har lært den ene, så man har fått en funkekirke hvor alle mulige avarter av seksuelle abnormiteter skal være like velkommen som alt andre. Det er ingen isolasjon, alle murer, alle grenser, rivestedet. Også i de frie forsamlingene så har man fått store menigheter, om man kan kalle dem store da. Men kvaliteten er gått så langt ned at det finnes ikke kraft til å føde noen mennesker på ny. Gå av veien for det. Ja. I Titus 3. kapittel 10. vers, et menneske som gir seg med vranglære, skal du vise fra deg etter at du har formant ham en gang og en gang til. 2. Johannes vers 10, dersom noen kommer til dere ikke fører denne lære, da ta ikke imot ham i deres hus, by ham ikke velkommen, for den som byr ham velkommen, det er medskyldig med ham i hans onde gjerning. Matteus 18, 17, dette har vi sitert i brev som er gått ut fra brødrerådet i Narnus, og der er det hvordan synd skal gjøres opp, har noen synder, så skal vi kjenne det, og så skal en eller annen prøve å ta ham til rette. Hvis han hører på ham, så er det vunnet til bror, hvis han kjører til en bror med det, ikke han hører på dem, så skal du si det til menigheten, og da står det i Matteus 18, vers 17, men hører han heller ikke på menigheten? Menigheten er ikke hva som helst. Menigheten, det er ikke noen som tilfeldigvis har bestemt seg for å danne en liten husgruppe. En liten privat religiøs fellesskap, fordi de ikke kom nok til i det som kalles menigheten, så har de dannet en liten privat interesseorganisasjon hvor de sitter der. Det er ikke de Bibelen taler om. Hører vi ikke på menigheten, det som Bibelen kaller menigheten, det er da den høyeste autoritet til å avgjøre sånne saker. Da skal han være for deg som en hedning og som en torder. Ja, hvor finner du det praktisert noen sted? Det måtte være om vi begynte med det.
Vi har kastet alt for mye bort, tid bort på slik. I 2. Timoteus, jeg må bare gå fort igjennom det. 2. Timoteus 3, vers 1-3, 1-5, så det. Men dette skal du vite, at de siste dager, da skal det komme vanskelige tider. For menneskene skal da være. Og jeg sier ikke bare at menneskene skal da være, hva skal du si, psykopater, narsissister. Han nevner 17 forskjellige kategorier, som man kan da dele menneskene inn i. 17 forskjellige kategorier. Og blant de 17, eller de 17, det skal jeg lese for det, menneskene skal da være egenkjærlige, pengekjære, stortalende, overmodige, stoppende, ulydige mot foreldre, utakknemlige, vanhellige, ukjærlige, upålidelige, baktalende, umåtelige, umilde, uten kjærlighet til gode, svikefulle, fremfusende, oppblåste, slik som elsker sine lyster høyere enn Gud, som har gudfryktige sin, men fornekter det skapt. Og disse skal du vende fra. 17 kategorier, de skal du vende deg fra. Vi har brukt alt for mye tid på å plåstre og lappe og dulle og dalle og sveike og fortelle hvor gildt det er å se dem når de har vært vekket fra møtene i 2-3 år. Ja, visst. Jeg betyr at vi ikke skal ønske deg velkommen og si noen gode ord. Jo, men det er grenser på begge sider, det er grøfter på begge sider av veien. Står det? I 2. Timoteus 4, 14, 15, Kobbersvel Alexander, Paulus sier det, det er noe der siste han skriver, 2. Timoteus der, så skrev han, Kobbersvel Alexander gjorde meg meget ondt. Herren vil lønne ham etter hans gjerninger. Vokk deg for ham, du også. Vokk deg for ham. Hold deg vekk fra ham. Ikke ha noe med han å gjøre. Vokk deg for ham, du også, for han sto hårdt imot min ord. Vet du hva dette er? Det er en profesi. Paulus profeterer over Kobbersvein. Han sier han, jo med Herren skal lønne ham. Det er profetisk. Han hadde ikke sett noe til det Paulus, men han visste, dette her kan jeg profetere over med et sås i Herren, at den mannen, han kommer til å møte Gud til dem. Det er Paulus. Det var jo Paulus, ja. Så har vi altså ingen sånn. Det er kanskje han, som Alexander, som er årsaken til det som vi leser etterpå i det samme kapitlet. At i Asia, de forlot meg alle. Jeg så alene tilbake. Kanskje denne kobbersveien Alexander, som står i verset foran, kanskje han var den som forårsaget å spre sin religiøse rottegift og sin mistanke imot lederen der Paulus, slik at alle sammen snudde ryggen til ham til det. Som en herre senere så arbeider jeg på Guds åkerland. Jeg er en bondeknøll fra Eskedal, men jeg er også med i Guds åkerland. Dere er Guds åkerland. Jeg er en åndelig bonde. Jeg finner, så langt som Gud gir mulighet til gjennom forkynnelsen, så ser jeg hvor er Guds åkerland. Jeg bør ikke forkynne barnedåp for å få et større åkerland. Jeg forkynner sannheten, og når jeg forkynner sannheten, så utkrystalliserer det ganske fort grensene for hva som er Guds åkerland. Og når jeg funner åkerlandet, så renser jeg det, og pløyer og harver og sår og høster. Og prøver å ta meg av det så langt som jeg kan i den tjenesten jeg har. Men av og til så hender det for meg, som for de andre forkynner som er her, og for alle andre forkynner som har levd. Jeg har ikke lært den teknikken til gjerne. Men det hender allikevel for meg som for de aller fleste at jeg føler jeg arbeider forgjeves. I Galaterbrevet 4, vers 1. Kan du tenke så nitrist et ord? For jeg forkynner. Jeg har holdt på, Jeg har holdt på dag og natt formanen med tårer og gråt. Og alt dette her, men det var forgjeves. Kan du tenke noe så nitrist når Paulus skriver Galaterbrevet 4, 11. Jeg frykter at jeg forgjeves har gjort meg møye med dere. Innenfor en forheksa menighet. Han sier, hvem har forheksa dere? Hvem klarte å fjerne disse dyrebare sannhetene når jeg malte Kristus som korsfestet for deres synd? Hvem hadde slik en forkynnelse at de kunne henge loven og si nei over Golgata? Han sier, de må dere forhekselse sånn til. Ja. Man kan ha lyst
mennesker som karakteriserer, jeg er en av de få. Ja, hva er du det da? Ja, jeg er det. Jeg er en av de få tidsvitnene til frafall i pinsebevegelsen. Og med det kan du si de frie venner og Maranata tar hele bunten på samme vis. Jeg skal ikke være enkel, men jeg sier som bevegelse. Jeg er en av de få tidsvinner som kunne skrive side opp og side ned om hvor dette frafallet utviklet seg og akselerte igjennom årtier etter årtier. Hvem har forhekset dere? Dere som fikk det mat for dere, dette radikale, frie, fullevangeliske muskler. Hvem har forhekset dere til å sitte på første rekke i domkirka sammen med domprosten og sammen med alle de andre? Hvem har forhekset dere? Dere som fikk et kall fra Gud til å bryte med hele kostebinderiet. Dere som levde på det Gud ga dere av tiende gaver og kjærlighetsgaver. Dere må forhekse dere til å leve på statens regning på registreringsmidlenes penger. Så går man ta i tur over. Det hender av og til når man sår, så vi ser at noe faller på stedet. Men det hender som for Paulus. Han ville ha møter i Betynia, men der står at Guds ånd ga han ikke lov. Men Peter fikk antagelig lov til å komme til Betynia. For vi hørte i formiddag at Peter skriver til de som er bortreist, de som er i diasporaen, i de forskjellige landene, i Betynia, sier han. I Betynia, så kanskje Peter fikk adgang, men Paulus fikk ikke lov. Hva er det for det? Og så vil han inn i Asia, så står det, vi ble hindret av den hellige ånd. Sier Paulus, vi ble hindret av den hellige ånd. Og forkynne evangeliet. Tenk om en eller annen hadde stått opp med tunger og tydelig. Så sier Herren, du får ikke lov til å reise til Asia og forkynne. Så ville alle si, det er jo en falsk tydning for Gud. Jesus har gått ut i all verden og til de hører Asia. Eller vi må etter hvert lære oss å bli lydige imot åndens røst. Han skal prøves med Guds ord, ikke det prøves. Gud, gå ut i all verden og forkynne evangeliet. Stemmer ikke, skal vi ikke gjøre det? Jo, i den grad som vi kan det, så er det mange ting som tyder på at innhøstningstiden er over. I hvert fall i våre land. Jeg skal ikke si noe sånn, sier Herren. Men det hender av og til, uansett om vi har forkynt, at Paulus sier, jeg rust og støver føttene, og sier tiden for denne byen er over. Nå går jeg inn i neste by. Og la meg lese et par skriftsteder i Apostelgjerningene 18:6. Men da de jødene, altså i synagogen i Korint, sto imot og spottet, rystet han, Paulus, støvet av sine klær, og sa til dem, Eders blod kom over deres eget hode. Jeg er ren. Fra nu av går jeg til hedningen. Det er hedninger som er utvalgt og som venter. Så jeg kan ikke bruke mer tid på dull og darren med vrange jøder, som aldri har vært utsett til noe som som denne frelse som jeg har gjort. Ja, da, nå går jeg til hedningen. Så henter det også som i Antiokia, i Pisidia, i synagogen, Apostelgjerningene 13:6, og før. Det var nødvendig, sier Paulus. Det var nødvendig. At Guds ord ble talt først til dere. Men siden dere støter det fra dere, og ikke akter dere verdig til det evige liv, så vender vi oss nu til hedningene. Så står det rett etter, da hedningene hørte dette, ble de glade, og de tok ved troen så mange som har utsett det evige livet. Men når Gud må lede, vi er på tampen av vår tjenestetid. Vi er på tampen, og jeg er på tampen av min tjenestetid. Så må vi ledes til de som er utsett til frelse. Det er tider hvor vi kan arbeide for Jesus, og hvor også og hesten sliter ut. Se ut på og løpe opp gjennom fjellsiden. Visst kjenner vi. Det er sånn, og jeg har jo vært i masse steder og forkynt evangeliet. Av noen steder er det hardt som fjellveggen, og du preker, og du slår ikke gjennom, og du har mest bare lyst til å ryste over føttene og si til forstanderen takk, jeg orker ikke mer. Men så kan det ha gått noen dager i møtekampanjen, så bryter de gjennom. Så det sier ikke det at vi gir opp med en gang fordi det er stengt. Så kan det bryte gjennom, ofte så skal det være en liten ubetydning. Det kan bare for eksempel være en pappa som kommer gråtende frem og vil ta imot Jesus. Han kan ha vært kald i mange år, men da var tiden som han kom frem
og så kom kona frem, gåtene, og så kom hele familien frem, og så kom tante og onkel, og så kom de som var grepet av de som var grepet, og så, før det visste ordet det, så var det mange, at det bare utløste som dominobrikker, falt den ene i fanget på navnet. Så sånn kan det være. Men vi har tro på ordet av Kjell. At Guds ord er levende. Ingen fjell kan ta liv av ordet. Ordet er levende og kraftig og skarpere enn noe tvegesverd. Det trenger igjennom inntil det kløyver sjel og ånd. Jeg tror på kraften i ordet. Selv om det er så stengt, så stengt, så stengt. At du føler når du står og peker at det er bare ekkoet fra bakveggen som slår imot deg igjen, at du er den eneste som hører du peker, for du hører ekkoet av din egen stemme. Det er ingen andre som synes å være grepet av en setning av det du sier. Allikevel så må vi ikke miste troen på ordet. Troen på ordet. Det trenger gjennom inntil det krøver. Inntil det krøver. Inntil det krøver. Av og til så har du følelse at du setter plauen ned, og du ser bare gnistene av stålet av plauen, og svetten til oksen og hestene. Du ser ingen resultater, og det ligger bare jernstykker igjen av plauen. Den går i stykker under arbeidet. Ja. Ja. Så kan du selv tenke, hvor mange blodjern har du slitt ut på å vinne noen som aldri kan vinnes? Hvor mye blodjern er slitt ut på deg? Hvor mange har brukt så mye tid på deg at de har slitt både seg og blodjernet ut? Men du er ikke blitt noe mer frelst av deg. Det som jeg prøver å si her, det er at for enkelte mennesker så kan vi aldri bli noe mer enn en duft av død til død. Og de andre utvalgte en duft av liv til liv. Det vet vi på. Vi lever i en tid med to parallelle menighetsordninger. Det er Philadelphia og Laodikea, og jeg skal så visst ikke fristes til å komme mer inn på det vi allerede har vært opp gjennom året. Men det er noen som sitter der inne i Laodikea. Åh, gode Gud. Nå kommer det som vi har bedt om. Nå kommer det som vi håper på. Nå kommer det som vi mangler, en som vil holde nattverd med oss og bryte brødet fra Golgata og vinen og presentere det gamle gode frelsesbudskapet. Nå kommer det som vi venter på. Der sitter noen. Vi må være klar over det. At også i dag i Laodikea sitter der lengtende sjeler. Andre hører det. Gode Gud, hvem er det som skal inn her? Vi har ikke bruk for noe i de predikantene. Vi har alt vi har trengt. Vi er overflod og mangler ingenting. Vi har absolutt alt. Vi har full åpenbarelse av alt. Våre pastor, han har gått på alt som kan finnes av bibelskolen i Amerika og Australia. Og han har vært helt i Indonesia og på Uppsala. Han har lært alt som kan læres. Så ikke kommer jeg bank på våre kirkegjører. Men vi skal ikke gi opp for det at det er noen som ikke vil ta imot. Det er ikke det jeg prøver å si. Men Du er en blodmann, du, og jeg er en blodmann, og Herren har medvink med blodmennene sine. Han vet at vi har ikke alltid den 100% oversikt. Derfor så sier Isaias, om den tid etter Golgata, hvem trodde vel det budskapet vi forkynte? Og for hvem ble Herrens arv åpenbart? Han spør Herren, vet du om noen som tok imot budskapet? Hvem trodde vel det budskapet vi forkynte? Og for hvem ble Herrens åpenbarte? Og sånn kan det også være. Ja. Og du opplever det. At du gjør alt hva du kan. Du vitner for dine barn. De tok ikke imot det. Du vitner for sviger og sviger og sviger og svoger. De tok ikke imot det. Du vitner for dine naboene. De tok ikke imot det. Du stod frem i menigheten og vitner om din tro på den ene mektige Gud, og du åpner Jesu navn, de tog ikke imot det. Og så kan du bli motløse, og så kan det være som at du opplever, jeg er bare en hest som løper opp gjennom fjellsiden, jeg er bare en som her kommer med okse og ploge, og det finnes ikke noen muligheter til å få sådd noe. Ikke til å få sådd noe. Jeg sliter ut på det redskapet og alt hva jeg har. Det er en tjeneste som ikke duger til noen ting. Ja, og sånn sa Jesus ved et tilfelle, du husker det. Jeg skal ikke umiddelbart sammenligne Jesus og hans tjeneste med vår menighet og hans tjeneste. Men dere er ikke, så sier han, hvor ofte vil ikke jeg? Hvor ofte vil ikke jeg, men dere vil ikke.
Og sånn er det noen enn hver. Jeg kan oppleve hvor ofte vil ikke jeg, men dere vil ikke. Derfor sier Jesus, rike skal tas fra dere. Og gis til folk som bærer deres rukter. Han sier, hvis de kraftige gjerninger som var gjort i Bethsaida og Korasin, var gjort i Tyrus og Sidon, ja. Så hadde jorden seg for lenge siden. Ja. Ja. Han sier, ja, enda så langt går Jesus, han sier, hvis de gjerninger som var gjort i Kopernaum var blitt gjort i Sodoma og Gomorra, så hadde alle de homoseksuelle blitt frelst. Han sier, så hadde jorden seg. Ja. De hadde jorden seg. Så hvilken kraft den er i budskapet, men allikevel så slår det altså ikke igjennom til alle mennesker. Jesus sa ved et tilfelle, de er blinde veiledere, bare la dem gå. De er blinde veiledere som veileder blinde, så la dem gå. Her skal jeg ganske snart si amen, Herre, men vi lever i den siste ene tid, og veldig nær avslutningen i det som Johannes så i Åpenbaringen 22:11. Han sier, det er jo avslutningen på vår Bibel. Ja. Han sier, like etterpå, ja, kom Herre Jesus, kom snart, og ånden og brunnen sier, kom, og den som vil kan komme. Ja. Han sier, kom Herre Jesus, kom snart. Den som vil til dette sier, amen, ånden og brunnen, alt dette her. Men før det, så sier han, la den som gjør urett, fremdeles gjør urett. Ja, ja, men skal vi ikke satse på enda mer evangelisering? Kurser i medien om evangelisering, skal vi ikke satse på enda større misjonsministerier, enda flere sosialister, enda flere vikslinger og misjonærer i øst og vest og nord og syd. Han sier her ved et tilfelle, så kan du selv tenke på når tid en tid måtte være når jorden er. La den som gjør urett fremdeles gjøre urett. Og den urene fremdeles blir uren. Og den rettferdige fremdeles gjør rettferdighet. Og den hellige fremdeles blir helliggjort. De ord kom til meg her etter et angrep på 2-3 dager siden, så kom det til meg dette merkelige ordet, la den hellige fremdeles bli helliggjort. Ja, ja. Ja, men som er hellig trenger du ikke helliggjort så mye. La den hellige fremdeles bli helliggjort. Ja. Hva betyr så det? Jo, du er hellig, men det betyr ikke at du skal bli helliggjort. Du er hellig i din stilling i Gud. Men din tilstand trenger å bli helliggjort. La den hellige frem. Han sier la den hellige fremdeles bli helliggjort. Så står det igjen disse fire begrepene, den som gjør urett, den urett, den rettferdige og den hellige. Så er det altså avslutningen på 66 bøker. Og du finner dette spørsmålet gjennom 66 bøker, den rettferdige og den urettferdige, den hellige og den vanhellige. Og her sier han, vi er kommet til et slutt epoke. Og det er ikke noe du kan gjøre. Tiden er utløpet. Nå er ikke det noen oppfordring til å sette seg ned med hendene i fangene, og da alt seiles i vegens gjør. Men nå taler han min generelle, generelle oversiktlige perspektiv her. Ja. Det er avslutning på 66 bøker. Du kommer til et punkt hvor det skal avsløres hva som er ugress, som fienden sådde, som var så likt, at de kunne ikke se forskjell på dialekten. La det vokse sammen i tørsten. La oss si en ting her, og det er en ting som ikke noe jeg originalt sier, men Guds profeter har sagt det. Og Bibelen sier det, og vi vil lære det. At vete, det er jo det første du leser i Bibelen. Han ga dem urter som skulle formere seg hvert etter sitt slag. Hvert etter sitt slag. Når en ting var skapt til sin formål, kunne ikke forandre det. Det er ingen løve som kan se inn i en tulipan og ønske seg å bli en tulipan. Er du født som løve, så dør du som løve. Er du født som ugras, så dør du som ugras. Ugras kan aldri bli vet. Nei, det kan ikke det. Nei. Men det må vokse sammen inntil høsten, så kommer silen. Ja. Du vet, både ugraset og veten drikker av det samme regnet. Ja. Og når regnet strømmer ned, så får du ugraset til å vokse, og du får veten til å vokse. Og det er et vers som jeg skal ikke ha tid til å sitere noen flere vers her i kveld. Det er nok det som er sagt. Men la meg bare si det sånn at Jesus sier det selv,
Han lar sin sol gå opp over undergrunnen. Han lar det regne på rettferdig og urettferdig. Det er altså andre ting som må avgjøre om det er ugras eller vete, eller hvor hurtig det vokser, enn det med vekst og hurtighet. Ugressmenighetene vokser i dag mye hurtigere enn de som er ordets menighet. Hvis gjør det. Og alle sammen henter sin næring fra Bibelen. For en del i hvert fall. Så vi lever i en menighetstid, og det tror jeg. Og utvelgelsens hemmelighet, vi blir mer åpenbart enn noen gang tidligere. Mer åpenbart enn noen gang tidligere. Hva blir det? Vi må leve og være ledet av tjenesten av Guds ånd. Ellers så vil vi bli trampet ned og opprevet. Ja, hvor har du det fra? Det har jeg fra Matteus 7, vers 6. Gi ikke hundene hellige. Jesus sier, gi ikke hundene hellige, og kast ikke deres perler for svinene. Ja, hva skjer hvis jeg gjør det? Han sier, for at de ikke skal trå dere ned med sine føtter og vende seg om og rive dere i stykker. Altså, vær på vakt. Hvem du gir det hellige. Og hvem du tjener, og hvem du gir de åndelige hemmelighetene. Hvem du viser perlene dine til, hvem du viser de åndelige hemmelighetene til, fordi vi bruker det til å trampe deg ned og rive deg i stykker. Jeg har prøvd å si noen ord til slutt her i min lille preken her i kveld. Det er at Guds menighet er to oppgaver. Misjonere, det skal vi ikke slutte med. Isolere, det blir mer nødvendig i vår tid enn noen gang. Og hvis du ikke tror på det, goodbye, bare fortsett. Innbult er rått og råtten, for tid i sannhetene som Gud åpenbart for sin arbeid, som ingen andre medier vil ha. Bare for tid i sannhetene. Så får du mange venner, men de vil rive deg i stykker og trampe deg ned. Det er Jesu egen ord. Halleluja! Ja, er det helt håpløst da? Nei, bror og søster, der finnes en liten lyd, ja. Som sitter der nær vi vasker plassen. Amen. Siden det er mange Lydia-typer, men den ene, en Lydia, hun er i hvert fall ikke ulydia, men hun er der. Hun sitter der, og vinner du henne, så sitter hun med nøkkelen til hele familien. Der er en fangevokter, en robust legionær soldat som har fått en, kanskje en pensjonistjobb i fengselet, der er Filippi. Der er en fangevokter. Får du nøkkelen til hans hjerte? Og det satt dypt inne, da skulle du sitte nede i stokken, da skulle du sitte nede i drit og hjørne så lenge som mulig. Men når den tiden kom, så fikk du nøkkelen til han og hele hans hus. Og forkynte evangeliet for ham. Her finnes en Maria Magdalena i Sandefjord og i Grimstad. Og i Vinstra. Kanskje ikke i Vinstra. Men der finnes en Maria Magdalena med 7 urene ånder, som kan bli den ivrigste søster som du kan finne i menighet, tror du på det? Prise Herren, der finnes en blinde Bartimeus sønn som sitter der ved Jericho. Der finnes en Zacchaeus søkkrig som sitter oppe i et morvær, det er ikke langt ifra deg. Og han kan du tenke, han nytter ikke på. Der finnes en Levi som sitter på tollboden og tjente nesten som en nazist under krigen i Norge. Han tjente som en tjener for den romerske hermakten. Han sitter der, men han er redd til å ta imot. Der finnes noen som enda kan vinne. Amen. Der finnes en liten Torbjørn oppe i Nissedalen, og der finnes en Jostein henne i Velledalen på Sundmøre. Vanskelig å vinne. Priser det her, altså. Ja da. Der finnes en Peter, skal vi ha med ham da. Han er ikke mye til bruk nå, denne Peter, som Jesus valgte ut til å være første mann, men til å ha nøklene. Han er ikke mye verd. Han ligger med Satan sånn. Det er ikke godt å preke når han ligger i Satans skjold og sikter det som vet det. Men Peter, Jesus skal ikke oppe oss, men denne Peter skal ikke vi heller jobbe. For når du kommer ut av det skjoldet, så har du opplevelser som vil styrke brødrene. Det finnes en Timoteus iblant oss som er motløs. Kanskje han går rundt til det. Så skal ikke vi legge nye burder på ham for å ta siste rest av mot ifra ham og sparke ham der han ligger nede. Men vi skal styrke ham i troen og si, Gud ga ikke det denne motløsen som en kraft, kjærlighet, sinne som. Amen. Halleluja. Halleluja.
Det finnes en, Markus Johannes, husker du han som, kom i krins mellom to av de fremste forkynnerne, mellom Paulus og Barnabas. Han kom i krins. Paulus ville ikke ha den Markus ved seg, for han hadde sviktet dem under en møtekampanje. Han, Barnabas, han ville ha han med seg. Halleluja. Så det finnes noen. Halleluja. Det finnes et villfaren få. Amen. Men pass på at de hører til de 99. Ja. At de ikke begynner å lete når de får nummer 101, som aldri har vært utvalgt til noen som helst. Og det finnes noen som hører med under vår tjeneste enda. Men jeg tror tiden holder på å rinne ut. Jeg kommer ikke til å bruke resten av min tjeneste til å argumentere med alle mine motstandere. Kommer ikke til å bruke tid på. La de gå. La de gå. Heller et vilkvarn for oss, så vil Herren gi nåde til oss og lete etter det. Det er et ord som Paulus sier i 2. Timoteus 4, vers 17. Men Herren stod hos meg. Han så den gikk og den gikk og den gikk. Men Herren stod hos meg og styrket meg. For at forkynnelsen skulle fullbyrdes med meg og alle folk får høre den. Og jeg ble fritt ut fra løvenskap. Men det var min lille hilsen til, mine kjære venner her. Takk og lov, Jesus. La oss, økonomisere, disponere, prioritere vår tid. Det er det som er under dekning av Bibelen. Ellers så kommer vi til å bruke all vår kraft på noe som aldri gir noen resultater. Du kommer til å pløye fjell til gnistende spruter, men du får ingenting ut av det. Skal jeg si av med noe? Det var med et lille hilsen. Takk skal du ha for den nytta, Torbjørn. Den gjør vi. Takk for det.